Hei og velkommen til Ekte Data. I denne videoen vil jeg vise hvordan man fremstiller måledata fra Gabriel grafisk i GeoGebra. Vi befinner oss her i hovedfeltet til GeoGebra, som består av et grafikkfelt med to akser, en x-akse og en y-akse, et algebrafelt og et regneark. Her i regnearket har jeg kopiert inn måledata som er lastet ned fra ektedata.no. Her ser vi altså på lufttemperatur fra målestasjonen Gabriel. Alle målinger fra Gabriel vil se omtrent slik ut. Det er første kolonnen her tilsvarer tiden nedover. Første måling her er altså i 2016, mai, og den 24. mai begynner ved midnatt, som da øker annenhver time nedover. Den andre kolonnen er nummeret på målingen jeg har lastet ned. Den begynner på 1 og øker til siste måling, som her er 58. Den siste kolonnen tilsvarer lufttemperaturen. Denne her måles i grader Celsius, og tilsvarer her hver måling som er tatt annenhver time. Hvis det er en verdi der det står NaN, så vil jeg si at det er ingen måling på det tidspunktet. GeoGebra løser dette problemet automatisk. Hvis jeg nå vil fremstille disse målingene grafisk i grafikkfeltet, markerer jeg de to siste kolonnene, eller det jeg vil fremstille, og drar ned slik at jeg har markert alle sammen. For å vise de grafisk, høyreklikker jeg, går på lag, liste med punkter. Så trykker her, får jeg nå opp en liste med punkter, både i algebrafeltet og i grafikkfeltet. Hvert punkt har sitt eget navn, står ved en bokstav og et nummer, og hele listen som jeg har laget, har her fått et navn, liste 1. X-aksen på hver måling, for eksempel på punkt nummer D, er altså nummeret på måling, som her er nummer 4. Nummer 4 tilsvarer 24. mai klokken 06 om morgenen, og temperaturen på det tidspunktet var 6,1 grader, som vi kan se her. På X-aksen har vi altså tiden som øker, som er gitt ved nummeret på målingen, som man da kan se igjen i regnearket her. Y-aksen er her temperaturen i grader Celsius. Når vi fremstiller noe grafisk, ønsker vi gjerne å sette navn og enheter på aksene. Dette kan vi gjøre ved å høyreklikke på grafikkfeltet, gå på grafikkfelt, så har vi to vinduer der det står Y-akse og X-akse. Så vi begynner med Y-aksen, så skal det her at vi kan gi den et navn. Dette skriver vi altså inn temperatur. Enheten kan vi også velge, da den gis her i grader. Og man kan også skrive på grader C for grader Celsius. Vi ser da at det kommer opp et navn her, og temperaturen oppgis i grader Celsius. På X-aksen kan vi også gjøre dette. Her skriver vi altså navn på aksen. Dette her er da tid som øker mot høyre, og som da er gitt med nummeret på måling. Nå går ut av dette vinduet, så har vi altså tiden og temperaturen på Y-aksen her. Etter at du har trykket lag liste med punkter, så er det ikke sikkert at du ser alle målingene dine i grafikkvinduet ditt med en gang. Det kan hende at du må tilpasse zoomen på vinduet, eller flytte rundt på aksene for å se målingene. For eksempel ved å holde inne kontroll eller kommand, og bevege musen, så kan du zoome på Y-aksen, og det samme kan du gjøre på X-aksen. Det kan hende at noen av målingene dine ligger utenfor zoomfeltet, slik at du må flytte feltet for å se det. Hvis du ikke vet hvor målingene dine befinner seg, kan du høyreklikke på grafikkfeltet og gå på vis alle objekter. Vinduet tilpasses da automatisk til å vise alle målingene i samme zoom.
Her ønsker jeg nå å zoome ut med y-aksen litt, og det samme med x-aksen. Man tilpasser gjerne aksene, slik at det er behagelig avstand mellom hvert punkt, og at man kan se hva som skjer. Hvis man har for lite zoom, ser man ingenting. Men samtidig, hvis man har for mye, ser man heller ingenting. Jeg velger å zoome ut, slik at man ser hva som skjer på de fleste målingene, og har litt hvitt rundt i feltet. Alle punktene som vises i grafikkfeltet, vises her sammen med navnet sitt, fra A, B, C, D, og så videre. Hvis du bare ønsker å vise punktene uten navnet, kan du selektere hele den listen med å holde musepekeren over punkt, klikke en gang med venstre museklikk, og så høyreklikke på listen. Hvis du da merker av vis navn, forsvinner navnet på punktene, og du står igjen bare med punkter. Hvis du ønsker å vise disse målingene som en linje, kan du skrive inn polilinje. Da står det polilinje, liste med punkter. Listen vår, den heter liste 1, som består av alle disse punktene vi nettopp markerte. Så hvis vi nå skriver liste 1 i polilinje, trykker på enter, da får vi altså en strek mellom hver måling. Slik som dette. Du har nå vist hvordan du kan fremstille målingene fra Gabriel grafisk, hvordan du kan tilpasse aksene til å vise alle målingene i ett felt, og hvordan man setter navn og enheter på aksene. Dette er det viktigste for å komme i gang med oppgavene. Lykke til videre!